gammel bekjent. Nei, ikke sporing, det. Sånn passelig. Nei, jeg tror ikke du trenger det. Jeg sier fra hvis jeg trenger hjelp, jeg. Greit, ja. Hei. Svarte faen! Jeg faen meg! Det var faen meg to her i kuken! Ja, faen meg som kunne tro det! Jeg tror det var meg mest. Og i alle verdens navn og rykke.
kjempefin mellomlaks. Smålaks.